Denne episoden er gjort mulig av Jæren Sparebank. Privatmegleren Jæren og maskinering og sveiseservice. Det er beinkaldt her på Grønnefed kulturtun i dag, og nå blir det naglabet, altså frostbite, rett inne her på Ogna scene. Kom og bli med! Det var Garborg som sa, kan hende ungdommens galskap til slutt er den rette visdom. Og med dere her så har vi jo representanter for ungdommens galskap. Ja. Ja, det er ganske galskap det, ja. Frostbite, fortell. Ben, kompisgjeng, stasjonert. Vi øvde tidligere Bryne, nå øver vi hjemme på garen. Spiller rockmusikk, veldig fokus på
hva skal jeg si, at det en kompisgjeng som skal ha det gilt i lag. Så det går bare en veldig fin hobby som vi håper vi kan bygge noe mer. Da. Hvor kom Frostbite-navnet? Frostbite-navnet, det kommer vel fra en tidligere medlem som hadde med oss. Egentlig ganske random, tror jeg, at det var Frostbite, men det var ganske kaldt det øvingslokalet vi øvde i akkurat da. For de hadde ikke fikset den der ovnen da. Så det er ikke bare kalde never, og så ble det bra? Ja, egentlig så tror jeg det var det som ledet til Ove Frostbite, eller navnet Frostbite. Hvem musikk spiller dere, Bjørn? Noen er kalt det for melodisk hardrock, og jeg velger å stå i det. Spiller med to stortrommer, rockmusikk, brokemusikk, men jeg er ikke veldig fan av sånn brøling og sånt, så vi prøver å ha det så melodiøst som vi klarer for å fange mer folk. Ja. Mm. Litt poppet igjen da. Ja. Prøver vi å holde det. Poppet melodisk rock med Frostbite. Ja, stemmer det. Ja. Litt dritt å spille gitar med det, men det går fint. Det går seg til. Ja. Det var jo faktisk ganske kaldt her på Ungdoms scene i dag. Ja, det var det faktisk. Hvordan skriver dere sanger? Hvordan vi skriver sanger? Det er en god mix av mye meninger. Sånn at sangene blir til av mange ulike meninger, mange ulike påfunn med riff. Og Bjørnar skriver tekster. Ja. Så mest mulig tekster. Det blir på en måte overfrem en instrumental som vi blir fornøyde med. Det har vi gjort det nå i hvert fall. Også sitter jeg og nynner og prøver å finne melodier, får av og til hjelp av pianist og gitarrister til liksom hva blir kult her, og så må du på en måte finne ord som passer etterpå. Ja. Og så blir det en historie ut av det. Så blir det en historie ut av det. Så det er sånn, høne og eike, hva kommer først? Er det melodien eller teksten? Som regel melodien. Og den er bare et samarbeid du bygger på? Ja, det er stort sett det. Den ene sangen har jeg lagt med på en halvtime. Oh. Og den andre sangen har vi brukt flere måneder på, så det er litt sånn... Og jeg fremdeles ikke ferdig med. Ja. Du har fortalt meg et greier svært mål, Bjørnar. Mm. Kan du fortelle om det? Ja, vi snakket jo på telefonen, og du spurte hva vi hadde lyst til. Så tenkte jeg, hva er det vi egentlig har lyst til? Og det er jo det syvende og siste å fylle opp en stadion, er det ikke det? Pleien å si, det er jo veldig hårdt etter mål, men jeg synes du skal ha det i dag. For hvem er det som ikke har lyst til å fylle opp en stadion? Men snakker vi da om Kjellborg stadion på Matningsdal, eller... O2 Arena. O2 er jo mye kulere enn Matningsdal, synes jeg. Nei, Matningsdal er ganske kult. Beklager til deg, så jeg elsker Matningsdal. jo, absolutt. Hvordan skal dere komme dere frem der til? Beiling. Det har ikke jeg heller. Vi må bare jobbe på, tenker jeg, og se hvor det kommer inn. Vi må bare sikte høyt. For det er liksom, altså, litt terreng, er det ikke det? Hvor begynner du? Hvordan får du... Ja, jeg har aldri bygd et band til stadionstørrelser før, så du må jo på en måte gå mens stien blir lagt, skulle jeg si, eller hva film det heter. Ja, greier du med. Ja. Det var det. Takk. Men hvordan jobber dere i dag for å få det ut til fansen? Det er mye sosiale medier det går i, som alle andre band prøver seg på. Og det er jo ganske tricky akkurat det med sosiale medier, med hvem du skal nå ut til, og så er det jo hvordan du skal nå ut til det hele tatt, for å ha, eller ha fengende innhold på plattformene dine. Mm. Så det er jo en utfordring, men vi prøver jo alt det vi kan da. Og så er det veldig greit med det med godt nettverket, og med blant annet foreldre rundt som er veldig flinke å dele med de musikkfolkene de kjenner, og få de til å høre på dette, og bruke de folkene du kjenner er jo minst like viktig, så prøve å lage noe kult på sosiale medier, ja. Tror jeg da. Vil du si at det er en enormt høy kvalitet på musikken da? Ja, tusen takk. Enormt bra. Og så ser jeg at det må være dritvanskelig å få det ut, for det er jo der. Men hvordan skal vi finne ut av det? Ja, sant. Det er jo en utfordring for alle. Mm. Alle det er jo en stor kamp. Alle vil jo framføre de andre, skulle til seg. Og sånn. Men du må snakke høyere enn andre, tror jeg. Mm. Det er egentlig det. Hvordan er det med konserter for dere? I denne tiden her, så er det jo... Covid! meget bra med konserter. Nei, det er ikke det. Det har vært lite med det faktisk nå. På grunn av covid og alt det der. Men vi har jo en god plan da med senere. Vi holder på å spille en album nå i studio, og da skal vi lage oss en god plan på hvis du alt åpner igjen da, i denne fremtiden, så skal vi jo spille masse av planen. For det begynte i 17? Ja, da startet vi litt. Han begynte i 17? Ja, så vi har egentlig i 2019 da hadde vi startet på ny da, med Bjørnar og Reinhardt og Jesper. Og da begynte det å gjøre konserter, og så smack. COVID. Ja, det var nesten sånn det var, faktisk. Ja, men jeg begynte i januar, så er jeg i januar 19, eller noe sånt. Og så fikk vi da forespørsel av hvem var han? Svein Harald. Svein Harald, ja. Altså, om vi kunne tenkt oss å varme opp for et band som heter Dead by April. Ja. Så liksom, hva kødder du?
kødde nå. Dette var jo et band jeg hørte på når jeg var liten og spilte data, liksom. Vi hadde jo ikke øvd så mye da. Vi hadde jo ikke lagt noen ting. Nei, vi måtte jo på en måte lage sangene til denne konserten da. Det var jo ganske... Ja, vi fikk en helt sikkert deadline, men deadline er veldig bra, fant vi ut av vitte på å jobbe imot. Altså, du skal ha noe klart da, men det var jo en veldig sånn... Første konserten jeg spilte med Frostbite var på et fullsatt Folken. For det er by April som hovedband, så det var ganske gjevt. Fytt i grisen. Det var ganske kult. Ganske kult. Men har vi noen skikkelig sånne scener som det kan spille på H-team med Klepp, eller er det litt manko? Det er jo i grunn ikke det. Vi har spilt med Møller, men jeg synes ikke Møller er så bra. Vi har jo dette her med Kulturbanken, da, så jeg håper det blir lagt. Det vil jo være en fantastisk arena for alle Bryne-band til å spille på. For der får du en større scene med en god rockescene. Vi har ikke en god rockescene. Nei, vi har ikke det. Jeg er liksom mellom Bels, da. Men det er jo så lite igjen. Da er du styrt inn i et hjørne der. Jeg ser jo at dere gjerne trenger litt mer plass. Ja, jeg så det på. Ja, her på Ogna scene var det jo ikke. Litt av trommesettet vi hadde med oss. Rett før du ramlet en fører på et øyeblikk. Ja. Kan du fortelle om den første sangen vi fikk høre? Den første sangen vi fikk høre heter Perfect Storm. Ja, hva er det å fortelle om den? Prøvde å lage den så catchy som mulig. Ja, få et sånt hook da. En riff som setter seg da. Godt, så bygde vi egentlig bare ut fra det og prøvde å få det til å høres mest mulig poppet og fengende ut da. Sangen, med samtidig rock-element og oss i den sangen. Hva musikere er det som inspirerer dere? Hva musikere som inspirerer oss, Bjørnar? Det må jo være de største rockebandene, vel Muse og Ghost. Er store innflytelser på mye. Ja, ja. Og klart Avenged Sevenfold har jo også vært en inspirasjon. Ja, det er jo det jeg har alltid hørt på. Ja, jeg også har hørt mye på deg, så det blir på en måte... Det er på en måte det da. Og så er vi jo også andre småband som... Eller ikke småband, men sånne som... Jeg er jo en veldig god ting for puddelrock. Jeg elsker jo det. Jeg ser om jeg kan ikke spille det i dag, men det er en egen liten ting for 80-tallet sko jeg har levd i, for å si det sånn da. Men jeg var for liten. Rett og slett. Snøden. Snøden. Men, nei, nå har jo du nevnt en del band som har gigantiske sceneshow. Og det har ikke et mål om å fylle en stadion. Hvordan blir sceneshowet til Frostbite? Det blir rått. Det skal være et stort, altså Reinhardt som står og spiller piano, han skal et fantastisk stort flygel-ish ting som ser ut som en isbred, vet jeg. Ok, ja. Jeg har god lyst til at det skal være ei snøhåla. Så du kommer ut av? Kanskje, men det skal være stort, skal det være. Ja. Så det har jeg på en måte sittet litt før meg i håpet. Og det blir mye lys og forhåpentligvis ekstremt mye flamme. Vi snakker Rammstein-flamme, det hadde jeg likt. Ja. 60 semitrailere med utstyr og sånt. Ja. Med flamme og iskulpturer og... Altså, det får vi finne ut etter hvert. Jeg har ikke jobbet helt ut den der ennå. Future you problem. Ja, det får vi ta når den tid kommer, tenker jeg. Yes. Det skal spille en sang til før vi er ferdig. Hva skal vi få høre da? Superior heter den. Store sang, veldig stor, veldig mye element. Med store synta, orgel, en heftig gitarsolo. Høyt refreng som topper det, så... En sang jeg synes er noe av det beste på det albumet som jeg skal gi ut senere. Hva tid kommer det nye albumet? Det er litt vanskelig å si foreløpig. Vi har spilt inn halve albumet nå, og så skal vi ta, når det nærmer seg sommer, så skal vi spille inn den andre halvdelen, da, så blir det et par måneder etter det. Da. Ja, så tidlig høst? Muligt, muligt. Dark. I feel like my absence is meant.
talking is all to benefit you. Just wink and smile. All I ask in return for my noble gift is that you'll allow me to make a paradigm shift. After all it's earned. Takk for i dag. Gled deg neste vega. Da skal vi møte Johnny Redd and the Prayer House People. Vi snakkes da. Denne episoden gjort mulig av Jæren Sparebank. Privatmeglaren Jæren og maskinering og sveiseservice.